I oppgave 6.2 handler om summetegnet. Og summetegnet er utrolig viktig, så det har vi nødt til å lære. Så bruk tid på å forstå hva er det summetegnet står for. Her har vi da et 6 forskjellige oppgaver, hvor vi har da skrevet ut summen i ledda i summen. Og vi skal da uttrykke summen ved hjelp av summasjonstegnet. Og dette tegnet her kalles stor sigma. Vi sier bare gjerne sigma, men det er altså den greske bokstaven for sigma. Og det er da den store bokstaven av sigma. Hvis vi nå ser på oppgave I her, så ser vi da at vi har 1 pluss 1 delt på 4, pluss 1 delt på 8, pluss 1 delt på 16, pluss 1 delt på 32. Så hvor mange ledd har vi I summen? Vi har 1, 2, 3, 4, 5 ledd. Så vi vet at I grensene I summen, så hvis vi nå skriver opp da 1 pluss 1 fjerdedel, pluss 1 åttendel, pluss 1 sekstendel, pluss 1 trettitodel, så skal vi da summere her. Og vi vet det at vi skal begynne. Vi kan begynne med n lik 1, og så skal den summere 1, 2, 3, 4, 5 ganger. Så vi skal gå fra 1 til 5. Legg merke til at I disse grensene her, altså hvor mange, det var interessant, hvor mange, n lik, hvor mange ledd man skal ha, 1, 2, 3, 4, 5, det 5 ledd. Det vil disse grensene stå for. Og det vi skal skrive her, er det n-te leddet. Ikke sant? Så når vi da setter inn for n, så får vi det leddet. Så her må vi tilbake igjen til oppgave 1a, hvor vi da må finne det n-te leddet I denne følgen her, bestående av 5 ledd. Så det husker vi jo. Hvordan fant vi ut det? Jo, vi må huske at her skal det korrespondere til 1, 2, 3, 4, 5. Sant? Og 1 kan jo skrives som 1 delt på 1, ikke sant? Og da ser vi kanskje hvordan vi skal skrive dette her. Det vi vet at vi skal ha 1 I teller, og hvordan ser nevneren ut? Jo, det 1 I annen, 2 I annen, 2 I tredje, 2 I fjerde og 2 I femte. Så her skal vi ha da 1 delt på 2 opphøyd I n-te. Og da vi ferdig. Så det som vanskelig her å finne dette leddet, men det har vi allerede trent på. Det det samme som å finne det n-te leddet I følgen vår, altså an som vi kalte det. Og så må vi da bestemme når vi starter å summere, og når vi slutter å summere. Altså over hvor mange tall vi summerer. Hvis vi nå ser på oppgave 2, så har vi alternerende rekke her. Så vi kan skrive opp den. Det da 1 minus 3 pluss 5 minus 7 pluss 9 lik. Og igjen så vet vi at vi skal summere. Det jo det oppgaven handler om. Og vi kan starte med n lik 1. Og hvor mange summeringsledd skal vi ha? 1, 2, 3, 4, 5. Så vi skal igjen summere opp til n lik 5. Her ser vi det at vi har oddetall, 1, 3, 5, 7, 9. Og et oddetall det enten 2n pluss 1 eller 2n minus 1. Hvis vi har 2n, som, og når n lik 1, det her, det blir 2, da må vi trekke ifra 1, så det blir 2n minus 1 her. 2n minus 1, sånn. Det da en del av det n-te leddet. Her har vi I dag et lite problem. Vi har denne alternerende. Her 1, her 2, her 3, her 4, her 5. Og legg merke til at det negative tallet her kommer på partall. Sant? 2 og 4. Så hvordan skal vi få minus 1 opphøyd I n-te slik at den negativ når vi har partall? Ja, da må vi gjøre eksponenten til et oddetall.
Det er jo da den blir negativ, sant? Hvis vi har 1 eller 3 minus 1 da, eller 5 minus 1 da. Så hvis vi nå skriver minus 1 her, så må vi opphøye den i en minus 1. Ikke sant? For da bytter det fra å være et partall til å være et oddetall. Så hvis vi skriver en minus 1 her nå, for eksempel, så ser vi da at når vi har n lik 1, så blir det 0 her, og det blir 1. Riktig. Når vi har n lik 2, så blir det 2 minus 1, det blir 1, og det blir minus. Når vi har n lik 3, så blir det 3 minus 1, det blir 2, og det blir pluss. Når vi har n lik 4, så blir det 4 minus 1, det blir 3, det blir minus, og det blir korrekt. Så dette her er da en måte å skrive på. Kunne også ha skrevet pluss her i n minus 1, det hadde vært akkurat det samme. Så ser vi da på et interessant oppgave her. Nummer 3. Der har vi nå skrevet det vi kaller for kvasimatematikk. Det står 1 pluss 2 pluss, og så skriver vi bare dot, dot, dot. Og så skriver vi opp i 10 opphøyd i 100. Oi, sånn. Så det var mange ledd. Og dem har vi da åpenbart ikke gidd å summert sammen. Så vi har 10 oppi de 100, altså det betyr at det er 100 nuller bak. Så her er det mange tall som skal summeres. Veldig mange tall. Og legg merke til den tre dotten der, den impliserer at vi skjønner hva vi mener, men dette er egentlig ikke korrekt matematikk. Dette er bare en intuisjon, en litt ineksakt måte å skrive matematikk på. Den eksakte måten her er å skrive, bruke summetegn. Og da er spørsmålet, vi skal starte med n lik 1. Så da er spørsmålet, hvor mange tall er det i denne rekka her? Jo, det er jo 10 oppi de 100 tall selvfølgelig, for at vi teller jo bare 1, 2 og så videre. 1, 2, 3, 4, 5, 6 altså. Så vi har da oppi de 10 oppi de 100 her. Så når n er lik 1, så har vi 1. Når n er lik 2, så har vi 2, og så videre. Så her er det bare n. Så vi bare summerer n sånn. Så det vi skulle trene på her er å skrive opp først når vi starter å summere, og hvor langt vi summerer til. Og legg merke til at denne her, den er helt eksakt. Mens denne her er ikke eksakt. Hva mener jeg egentlig med det? Ja, hvordan vet du at jeg mener 3 her? Det vet du ikke. Jeg kan ha en annen regel her i hvis jeg vil. Ikke sant? Og hvis jeg har en annen regel, så får jeg en annen sum. Så disse treene her, dotterne her, de impliserer noe at vi kan tolke det. Og i matematikk så kan man egentlig ikke tolke ting. Så dette her er kvasimatematikk. Dette er korrekt. Her går det ikke an å misforstå hva du skal summere. Her vet vi nøyaktig hva vi skal summere. Her kan vi tolke oss frem til hva vi skal summere. Håper dere forstod den forskjellen. Vi kommer likevel til å bruke denne dot-dot-dot-notasjonen, hvor det er hensiktsmessig, for det gir ofte litt bedre forståelse enn disse summeuttrykkene her. Men husk, sum skal man kunne lære. Så det er bare å begynne å vende seg til det. Oppgave 4, da har vi minus 2, minus 1, pluss 1, pluss 2, er lik. Ok, legg merke til at her så begynner vi på minus 2, minus 1, og så hopper vi til 1, og så 2, og så skifter også fortegnet her. Så det ser ut som at vi begynner å telle alle tall, bare at vi starter fra minus 2. I stedet for fra 0 eller 1, ikke sant? Og legg merke til at vi hopper over 0 her, men vi kan tenke oss at 0 er med. Fordi at når du summerer tallet 0, skjer det ingenting med summen. Så vi kan ta med tallet 0 her. Så vi kan skrive minus 2, minus 1, si pluss 0 da, eller minus 0, har ikke noe å si, pluss 1, pluss 2. Ok? Ok? Så dette er et lite triks
For at det jeg ønsker nå, det at jeg ser jo bare at det jeg egentlig gjør, at jeg bare legger til en for hver gang jeg summerer. Sant? Det minus 2%, ikke sant? Så jeg har jeg begynner å telle ifra minus 2. Så når jeg skal skrive opp summen her, så er spørsmålet, hvorfor ikke starte på minus 2 i stedet for 1, sånn som vi vanligvis gjør? Sant? Her starter vi fra 1, men nå kan vi starte fra minus 2. For det ser ut som vi starter å telle ifra minus 2. Og legg merke til at vi har 5 ledd. 1, 2, 3, 4, 5. Og når vi går fra minus 2 til... Nei, vi har 2 ledd, mener jeg. Sorry. Går frem til 2. Vi teller til tallet 2. Men det blir 5 ledd, sant? For det er minus 2, minus 1, 0, 1 og 2. Så det blir 5 ledd. Så det blir minus 2, minus 1, 0, 1 og 2. 5 ledd. Så når jeg da skriver N her nå, så får jeg akkurat den summen jeg vil ha. Sant? For da setter jeg inn da... Når n er lik minus 2, så får vi minus 2. Når n er lik minus 1, så får vi minus 1, og så videre opp til tallet 2. Så denne her, hensikten bak denne oppgaven her, er å lære oss at vi har ikke nødt til å starte å telle fra n pluss 1. Vi kan starte å telle fra det punktet vi ønsker egentlig. 4. Her har vi da 1 delt på kvadratrot av x pluss 1 delt på 3 kvadratrot av x i annen pluss 1 delt på 4 kvadratrot av x i tredje pluss 1 5 kvadratrot av x i fjerde. Og det skal være lik en eller annen sum, sånn som det her. Og igjen så kan vi nå egentlig starte med n lik 1. Hvor mange ledd har vi? 1, 2, 3, 4, så er vi opp til 4. Så det som er nytt her er jo det at vi har et uttrykk med x inni her, men det skal vi ikke tenke så mye på egentlig. For det vi skal gjøre her er jo da det n-te leddet, og x er jo med alltid her. Så legg merke til det. Husk at kvadratrot er det samme som 2. Ok? Så jeg kan egentlig skrive tallet 2 her, inni kvadratrot. Det er andre kvadratrot, altså det er tredje, så fjerde, så femte. Så når jeg skal skrive opp, først så vet jeg at jeg har bare 1, sant? Og igjen, legg merke til det som er vanskelig nå, er å finne det n-te leddet. Ikke sant? Så dette her er egentlig tilbake igjen til oppgave 1a, hvor vi da fant det n-te leddet. Så det n-te leddet er sånn at x, står det da egentlig x i første, i annen, i tredje, i fjerde. Og her er det 1, 2, 3, 4. Så det er x-en, den er bare x i n-te. Det som vi til slutt må finne ut er hva som skal stå her. Og legg nå merke til at ved n lik 1, altså a1, så har vi 2. Og ved a2 så har vi 3, og så har vi 3, så har vi 4, og så 4, så 5, altså 1 pluss n pluss 1. Så inni her skal vi ha n pluss 1. Sånn. Så det er n pluss 1 til kvadratrota. Så når n er lik 1, så får vi jo 2 som er den vanlige kvadratrota. Til slutt. Så har vi da en brøkk. 2 pluss 4 pluss 6 pluss 8 dele på 3 opphøyd i 7. del. Og det skal da skrives som en sum. Men vent litt. Dette tallet her, det ganges jo med alle tallene i den summen her. Og når du har et tall som ganger med en hel sum, her står det jo egentlig 1 delt på 3 7. del ganger med alt sammen, så kan vi trekke den utenfor summetegnet. Så her kan vi skrive 1 delt på 3 opphøyd i 7. For husk at en brøkk, sånn der, kan vi da trekke utenfor parentesen. Og da har vi, hvor mange ledd har vi? 1, 2, 3, 4. Så vi har n lik 1 til 4.
Og når n er lik 1, så har vi 2. Når n er lik 2, så har vi 4. Når n er lik 3, så er det 6. Så dette her er bare partallet, så er det da 2n. Så det vi ønskte å lære dere i denne oppgaven her, var det at når vi har et tall som ganger med alle tallene, så kan du trekke det utenfor summen. Som en slags fellesfaktor, ikke sant? Fellesfaktor kan trekkes utenfor en sum.